Vet du hvem som vant årets fredspris? Donald Trump? Nei, det er fake news. Journalistene Dmitrij Muratov og Maria Ressa har begge vunnet fredsprisen for deres arbeid for ytringsfrihet i Russland og Filippinene. Og Maria Ressa har nettopp vunnet prisen fordi hun blant annet jobber med fake news. Vi trenger journalister som Maria Ressa og Dmitrij Muratov for å vite hva som foregår i verden, og for at vi skal kunne hjelpe de som trenger det. Fredsprisen er kanskje verdens viktigste pris. Med dette følger heder og ære. Men det er også forpliktelser om å fortsette det viktige fredsarbeidet. I en verden med mye uroligheter vil jeg si at fredsprisen er viktigere enn noen gang. Den gis til personer fra hele verden og er til stor inspirasjon for andre. Og det gjør slik at vi hver desember blir minnet på at fred er verdt å kjempe for. Og det skal vi feire her på Redd Barnas fredsprisfest 10. desember. Woohoo!